Amber Bad Smile said, test.
vi får till det. Er du ivrig på lukinga? Ja, bare kom deg ut litt. Ja, fin aktivitet da også. Sitter du bare inne hver jævla dag, blir drittlei.
Ja, men det bra natt da. Ja. Det blir fint da. Det eneste er, det trengs jo fairness da. Så ja, ja, men det kan vi fikse. Ja, så jeg tenker bare koste å gjøre noe her eller noe. Ja. Så kan dere, en av dere, ta på ting da. Ja, ja, vi har jo lasteplanen altså. Ok. En dag så har man. Ja. Den fikser vi. Fjerne den og alt har kommet tilbake. Ja. Det var jo ganske fint der at vi gjorde det i mai. Ja. Og nå er det jo snart høst, så det kommer vel ikke så mye mer, jeg vet ikke, når ting bokser, om det er den tid. Nei, det er vel nå det er verst. Altså, nå vekster det mye på grunn av at det regner også. Ja. Det er liksom varmt og regn og varmt og regn om den, så det er jo perfekte forhold for ugras. Ja. Du har ikke noe som klipper saks til deg? Nei, Øyvind har. Ja. Han kjøpte vel inn den i fjor. Han var her akkurat. Jeg skal spørre. Ja. Ja, jeg har ingen å svare. Nei. Jeg bare la det stå. Ja. Du har noe klipper i ettertid og eventuelt. Ja, akkurat.
super. Super hot.
fucking darkness. Exposure. That's good. Who's making that sound? Oh, that's a shit angle. Yeah, yeah. Is there a bad connection here? Mangalala said, "Hey guys, hey guys, hey guys, hey guys." How's the connection? Mangalala said, "MR destructoid, MR destructoid, MR destructoid." Nice. Good.
Motherfucking spike shit. Motherfucking spike shit. Motherfucking spike shit. Har du den saksa, Øyvind? Nei. Nei. Men, det er søsken min som har gitt. Greit. Fri stopp. Hæ?
kind of creatures was that? Lambs. Lambs.
Thank you.
Did you?